Ja. Hva skjer? Jeg bare ser på skrødfæren. Kjør i skauen, kjør i skogen. Her. Nei faen, vi inne i haven nå. Her skal vi kjøre. Ok, smooth. Så er det ut av lille... Men var ikke ned der vi så på i stedet? Ok, jeg kommer bort til det, jeg kan snakke ut av oss. Nei, det er jo ikke det. For det her, det er jo på skrott der nede, den der... Ja, er det klart? Pass på lysken nå. Ja, jeg tror det. Ja, jeg vet. Det er litt pain, men jeg bare hopper vanlig. Er det digg å flippe der nå? Ja, men pass på lysken da. Jeg vet det, men jeg har lyst til å flippe. Ja, men da... Altså, det er ikke vits det hvis vi alle kan kjøpe. Ja, jeg er klar! Det er bare å sende nå! Dude, fy faen så fett. Gikk det bra? Det var litt ikke det hoppet. Det hittet vi har laget med ganske, jeg tror du anser du er god. Kanskje bittelitt snø her? Ut her, ja. Jeg tror det blir morsomt, det. Ok, gønn! Er det noen som dropper? Hvor er... Men hvor er staven min, alt det? Hva var det der for noe? Men jeg trodde at jeg skulle teppe den greia. Du la den bare rett på ryggen her. Ja. Åh, det er bra! Yeah! Yeah, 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 yeah! Yeah! Jag tror det är vilden. Jag tror det är vilden.